misforståelse med Sandvik og Benjamin Tidemann. Ikke kommunikasjonen helt på topp. Til MFK, som kommer her med Erik Hestad og Wolf Eikrem, vender bort Terkelsen, så det Dynilsen og Essas Hussein, og så gjør han det, som har gjort så mange ganger før han skårer mot FK Haugesund, og Simpel Delaney elsker å spille mot denne